försöker om vi lägger den nu. Nu har du den i vägen. Ja, jag ska bara testa den. Ja, det är det. Där ja, okej. Okay. Det var dårlig godt, ja. Ja, ja. Kjekke hvor mye legg det er. Okay. Det er jævlig mye legg, men det er det uansett. Nei, jeg på livestreaming så er det jo lenge etter. På 10. Ja, 10 sekunder, men det går. Hvem er han til venstre der? Skal du denne? Hvem er han nye der? Ja, du ble trent med henne. Hva er det i broren til... Ja, broren til Ola. Wow! Hva er YouTube-kanalen din da? Så som jeg kunne, jeg kan se en link. Priva... Nei, offentlig. Jeg har lyst til kanskje. Sebastian Bjerkan bare? Ja, så klar jeg. Det var bare Google-brukeren min liksom. Den er kanskje ikke... Jeg kan se en link. Det er skikkelig. Det er mikken, eller?
Thank you.